Kjule Ein og Indre Kajsen Øyenstein. Hvor i avspelten og pengene du aldri telte, når du var 21 og Karl Johansen Øyenstein. Her 10 tips for tidens samtrekk. Sjekk at passform passelig for farge og stil. Hold det enkelt, lag på lag på lag på lag. Vær ærlig med deg selv. Orionspelten i nettene som ingen telte, når du var 21 og Stureplan sin Øyenstein. Orionspelte og pengene du aldri telte, når du var 21 og Narrebro sin Øyenstein. Kjenn på moten, men gå din egen vei. Vær litt modig og husk at fargene dine venner. Det første du må lære deg å stryke skjorter og knytte slips. Vær ærlig med deg selv. Orionspelte i nettene som ingen telte, når du var 21